Ja. Velkommen til webinar i regi av LHL. Og den som står her og som skal snakke til dere, det er Irene Steinsvik. Jeg jobber som prosjektkoordinator for stiftelsen DAM, men jeg er ansatt som prosjektrådgiver i LHL. Så dermed så kommer jeg til å bruke disse to begrepene om hverandre. Prosjektkoordinator, prosjektrådgiver. Men på stiftelsen DAM sine nettsider så er jeg definert som prosjektkoordinator. Ja, jeg jobber jo ikke bare med det programmet som heter Express, som jeg skal presentere for dere i dag. Jeg håndterer alle programmene på vegne av LHL, altså der vi har søknader søkt gjennom LHL. Stiftelsen DAM har fire programmer aktive per i dag. Det er forskning, det er utvikling, det er helse og det er Ekspress. Skal vi se. Da fikk ikke jeg gått videre på denne her. Der kommer han. Han er litt treg, denne her presentasjonen. På dette lysbildet så har jeg veldig kort notert de viktigste kulepunktene som knytter seg til Ekspress-programmet, som jeg altså kommer til å snakke om i dag. Det er et lavterskelprogram. Det betyr at det skal være enkelt å søke i det. Det skal være enkelt å fylle ut når man først er inne i det digitale skjemaet. Formålet er å støtte små, enkeltstående prosjekter. Og tiltakene skal da ha fokus på lokal aktivitet og frivillighet. Altså dugnadsaktivitet er sentralt i dette programmet her. Og målet er jo da å fremme levekår, fysisk og psykisk helse, mestring, livskvalitet eller sosial deltakelse. Det jeg vil henlede oppmerksomheten deres på, det er jo utlysningsteksten som står å lese på dam.no. Og så velger dere et program der. Det er Ekspress. Og så ligger det en fane der som heter utlysning. Der står det hva som er innenfor å søke på, og hva som ikke faller inn under utlysningen. Og så tar jeg allerede nå dette med søknadsskjemaet. Søknadsskjemaet, det må opprettes av prosjektkoordinator, det vil si meg i LHL. Og i det skjemaet som dere da får opprettet, så er det ikke mulig å legge inn vedlegg. Det kommer som en overraskelse på enkelte, for alle vil jo si litt om prosjektet sitt, litt utover det som stiftelsen krever av opplysninger. Men det er altså ikke mulig her. Og søknadsbeløpet mellom 5000 og 40000, og det er hele 1000 vi legger inn i det digitale skjemaet. Og så har jeg merket av med rødt. Det er viktig å være oppmerksom på at det er ingen faste søknadsfrister lenger. Så for dere som har søkt før 2022, så er det altså ingen faste frister høst og vår. Nå kan man bestemme seg for å søke når som helst, men ta kontakt med meg først. Men det viktige å være oppmerksom på der, det er at søknaden må være sendt inn 60 dager før den datoen man legger som oppstartsdato i skjemaet. For eksempel søker man midler til en tur 22. juni, så er man for sent ute i dag. Da måtte den søknaden vært sendt helst litt før 22. april. Så derfor det er lurt å begynne å tenke i dag.
nå snakker vi om 7. mai, så må søknadene som skal, der man skal søke prosjekter i august for eksempel, eller noe senere, så må man begynne å tenke på å sende inn de søknadene i mai måned. De skal altså ha disse to månedene, disse 60 dagene i stiftelsen til å jobbe med søknaden. Ja, eller dere kan sende søknaden som det står her 180 dager før, altså et halvt år i forkant. Et prosjekt kan ha en varighet på 12 måneder i dette programmet her. Og da regner man fra oppstartsdatoen, datoen i skjemaet. Så starter prosjektet for eksempel 1. august, så kan det gå helt ut juli året etter. Ja, og så dette kan det søkes om. Det nevnte jeg i forbindelse med formålet. At det må basere seg på frivillig innsats og bidra til lokal aktivitet. Tilrettelegging eller mestring, for eksempel tilrettelegging, mestring knyttet til treningsgrupper, kurs, samlinger, alle mulige aktiviteter. Jeg har gått tilbake i en del søknader nå og sett på hva er det lokallaget i LHL søker til. Det er trimgrupper. Og trimgrupper og trimgrupper, jeg kan si det såpass tydelig. Det er veldig mange som søker midler til å starte opp trimgrupper på ulike nivåer. Det kan også være trimgrupper der man baserer seg på hjertekampen og opptak som ligger der. Det kan være bassengtrim eller vanntrim. Andre aktiviteter er jo sanggrupper, turgrupper av ulike typer. Yoga, bowling, boccia, petang, det kan være kunst- eller håndverksgrupper, padlegruppe, kajak. Jeg husker jo ikke her og nå hvilke lag som har søkt på de forskjellige, for vi har hatt veldig mange søknader gjennom programmene i løpet av årene. Slagkaféer har vi hatt noen av. Hjertesviktkafé, kan jeg nevne også. Og så hadde vi vel en søknad fra, det var vel LHL Rakkestad, som de kalte hjertejoggen, altså en gang eller et turløp. Mye temamøter, eller møteserier, seminar, turorienteringskurs. Tur med aktiviteter er veldig vanlig, og der man gjerne kobler det til natur- og kulturopplevelser. En annen aktivitet som har vært vanlig er jo det å bygge gapahuk, etablere en møteplass ute i naturen, utbedre turstier, bygge og plassere ut benker langs turstier. Noen har også søkt midler fra dette programmet til boccia petangbane. Litt avhengig av kostnadene selvfølgelig. Når det gjelder akkurat det med disse boccia-banene, så er det jo også noen som har søkt i det andre programmet, som heter helse. Det er et program der man søker over 40 000 og opp til 400 000. Og det har en litt annen varighet. Så er noen interessert eller nysgjerrig på det, så gå inn på dam.no og les mer om helseprogrammet. Det krever litt mer opplysninger i skjemaet også. Skal vi se hvor langt var vi kom på listen? Jo, til blomsterdekorasjonskurs. Det dukket opp i fjor. Det var noen som søkte midler til det å lære seg å dekorere til jul, tror jeg det var. Og så har vi de som i disse dager søker midler til førstehjelpskurs, og det med å lære seg å håndtere hjertestartere, altså hjerte- og lungeredningskurs.
Og så har vi, ja, der kommer et trimaktivitet igjen, styrke- og balansetrening. Klatregrupper har vi også. Og vi har matleggingsgrupper, kreative verksted, der man skal trene på å framføre en forestilling, en form for revy. Og så har vi en søknad nå inne. Vi har ikke fått svar på den enda, men det er et lokallag da som skal ha et seminar der de vil fokusere på det med å være frivillig. Introdusere potensialet knyttet til frivillighet og hva et lokallag kan legge vekt på med tanke på å engasjere frivillige, gjøre de interessert i lokallaget, bli aktive medlemmer. Så får vi se hvordan svaret blir der. Og så er det jo viktig med noen avgrensninger. Det er ikke mulig å søke støtte til indirekte kostnader knyttet til et prosjekt. Altså legge ut en liten andel på husleien i budsjettet. Strømutgifter for eksempel. Det må være hus, altså hvis man har husleie, så handler det om leie knyttet til ja, altså lokalleie andre steder, altså ikke eget hus. Vi har blitt litt strengere på akkurat det. At kostnadene må være veldig knyttet til prosjektet. Så har man kostnader knyttet til for eksempel leie av timer i svømmehallen, så tar man det med i prosjektsøknaden. Og så er det jo viktig også å tenke på det totale budsjettet. Så der må altså disse 40.000 når man søker om, da kan man ikke operere med et totalbudsjett på over 120.000. Jeg håper den var lett å forstå. Da må man over i helseprogrammet. Det er derfor dette programmet her, ekspressprogrammet da, handler om lokale prosjekter. Altså de gir ikke støtte til landsomfattende prosjekter, der målgruppen er spredd over hele landet eller et større område. Så det er lokale prosjekter vi snakker om. Det kan godt dekke flere kommuner altså, som grenser til hverandre. Hvis man for eksempel er på en liten utflukt, så oppgir man i skjemaet de kommunene man reiser gjennom eller stopper i. Men dette er ting jeg kan gi mer detaljert svar på hvis noen har spørsmål. Det fjerde kulepunktet her er viktig å være oppmerksom på. Det er dette med utstyr. Altså, det er ikke mulig bare å søke midler til innkjøp av utstyr. Men en må også beskrive en aktivitet som det utstyret skal brukes i. Så skal man for eksempel søke midler til matter og strikker til en trimgruppe, så må man også skissere at prosjektet handler om trimaktiviteten. Altså man skal starte opp en trimgruppe som skal foregå der og der hver onsdag. Og til dette så har vi behov for å anskaffe noe utstyr. Og så budsjetterer man da med utstyr i søknaden. Skal vi se. Og så er det ikke mulig å søke midler til ordinært organisasjonsarbeid, altså møter for tillitsvalgte, opplæring av tillitsvalgte i ja, administrativt arbeid står det i utlysningen, men det man tenker på da, det er jo kurs for kasserere, kurs for sekretærer, altså disse kursene som LOL gjennomfører, og som kan søkes gjennom Funkis hvis man skal ha organisasjonskurs. Men her søker man altså ikke organisasjonskurs i dette programmet. Og så må det være én søknad per aktivitet.
Som det står i utlysningen, hver søknad må beskrive et selvstendig prosjekt. Og det går ikke an å sende inn identiske søknader som har vært sendt tidligere. Det må i så fall beskrives som en oppfølging av en tidligere søknad, og beskrives på en, ja, en annen måte. Jeg vet at det har vært sendt inn identiske søknader tidligere som har sluppet gjennom, men de har blitt strengere på akkurat det med å søke på til ny runde i en trimgruppe, for eksempel. Ja, og hvordan går vi frem? Jeg kan ikke få sagt det ofte nok. Ta kontakt med meg. Altså, kontakt prosjektkoordinator. Jeg ser jo det at det er punkt 3 som står her. Mange oppretter en profil. Og jeg kan ikke godkjenne profiler som jeg ikke vet hvem er. Jeg må vite hvem det er som tar kontakt med oss. For det kan godt være en fra en annen organisasjon som har klikket litt feil. Når de søker tilknytt, altså at brukerprofilen skal knyttes til LOL. Så begynn med å kontakte meg. Send gjerne en mail. Kan også ta en telefon og si at de vil søke midler, og beskriv kort prosjektet, for da kan jeg vurdere om det faller inn under kriteriene eller ikke. Så får vi en hyggelig prat på telefonen. Det er bare fint. Ta kontakt. Sender dere en mail, så si kort hvem er det som skal søke. Det er ikke alltid at innringer skal søke. Så hvis det er en annen i lokallaget, la oss si det er lokallagslederen som ringer, men så viser det seg at det er en annen i lokallaget som skal søke, oppgi navnet og kontaktinformasjonen på den personen. Og så er det punkt 3, som er viktig selvfølgelig, for at jeg skal få opprettet søknadsskjema, så må den personen som skal søke, opprette brukerprofil i Damnet. Har man en brukerprofil der, så skal ikke man opprette en ny en. Men da logger man inn og oppdaterer brukerprofilen sin hvis det er lenge siden man har søkt, for eksempel hvis man har endret e-postadresse. Alle som ikke har søkt før må opprette brukerprofil. Og den skal være tilknyttet LHL. Og da skal jeg, skal vi se, hvis det er første gang du søker, ja, skal du altså opprette deg som bruker. Og da har jeg, hvis jeg nå husker riktig her, ja, da går dere på damnet.no. Og da vil dere se det bildet på venstre side, her blir det vel, logg inn. Og så klikker dere på den blå som heter opprett bruker. Og så går du videre, og da får du det bildet som er på høyre side. Der ser dere at dere skal legge inn eller lage et brukernavn. Husk det brukernavnet. Ha en blokk og penn ved siden av og noter det brukernavnet. Og så legger du inn fornavn, og så må du legge inn etternavnet, og så må du legge inn e-post. Når det står en stjerne bak, det vil også gjelde når dere kommer inn i det digitale skjemaet, så betyr det at det må fylles ut. Hvis ikke, så kommer du ikke videre. Så når du har gjort dette her, så kommer du videre, men jeg får ikke vist dere det. Og det har simpelthen med at jeg ligger allerede inne som en bruker. Så hvis dere står fast der, ta kontakt med meg, så skal jeg guide dere videre. For det som står på punkt 3, for det er der vi er nå, altså dere har valgt et brukernavn som dere så i sted. Punkt 3, så når du da har kommet så langt i innloggingen der, så vil du få en e-post fra portal eller systemet, søknadssystemet, med en lenke til å sette passord, og den kommer i e-posten din.
Så det er kjekt å ha både e-postvinduet oppe og kan du si det skjemaet som du skal inn i, altså login Damnet. Når du har fått bekreftet passordet ditt, altså opprettet og bekreftet passordet, så logger du inn i Damnet med det. Og da vil du få opp et vindu der du skal knytte brukerprofilen til søkerorganisasjonen LOL. Du skal altså ikke opprette en organisasjon, men du skal knytte brukerprofilen din til søkerorganisasjonen LOL. Når du har lagret det, så vil det gå en e-post til meg der jeg må godkjenne den brukerprofilens tilknytning til LOL. Og da først kan jeg opprette et digitalt skjema. Og da er det jo veldig kjekt at vi har snakket sammen på forhånd, eller at dere kanskje har tenkt igjennom hva skal vi kalle prosjektet. Altså at vi kan lage et foreløpig brukernavn og legge inn. Nei, brukernavn, nå tuller jeg her. Prosjektnavn og legge inn. Men det kan dere endre i ettertid. Skal vi se. Skjemaet er opprettet. Så skal vi se. Her ser ikke jeg så langt som til skjermen jeg har foran meg. Jeg ser dårlig. Skal vi se. Der har jeg merket av. Jeg må bare bla litt grann. Et øyeblikk. Sånn er det når en ser dårlig og hører dårlig. Skal vi se. Jeg tror det jeg har tatt bort den gule som står der. Fordi jeg ser nemlig et helt annet bilde enn dere som sitter lokalt. Jeg kan logge meg på og se hva dere skriver, men jeg kan ikke gå inn og skrive i søknaden deres før dere har invitert meg inn i prosjektet. Det betyr at i det bildet som dere ser nå, på høyre side der, så har jeg merket av noe som heter, eller en fane som heter samarbeid. Når dere åpner den fanen, så kan dere invitere meg som prosjektkoordinator inn i søknaden. Det vil si at dere deler søknaden med meg. Da først kan jeg gå inn og endre på noe. Altså dere gir meg den tillatelsen. Men i det øyeblikket dere sender søknaden inn, så mister jeg den tillatelsen. Det gule som jeg har øverst der, det er vel det å opprette søknad eller organisasjonsfanen. Det er noen faner som kun jeg har tilgang til. Ja. Og hvis dere vil ha med flere til å arbeide i søknaden, eller rett og slett se søknaden som du som søker fyller ut, så kan dere invitere de inn, men da må de også ha en brukerprofil i Damnet, slik at jeg kan legge de til som prosjektmedarbeider. Og da er det som jeg sa i sted, inviter de inn via fanen samarbeid som ligger på høyre side når dere er inne i søknaden. Venstre side, så fyller dere ut søknaden. Og så er det viktig å huske på at det er den som sist skriver i søknaden, det er det som blir liggende i søknaden. Altså, da skriver man over. Så hvis man vil være sikker som søker på at min tekst blir tatt vare på, så ta en kopi av søknaden og lagre den hos deg selv. Men jeg anbefaler nok at det er kun søker som jobber i søknaden og skriver i søknaden. At det er en som har kontroll på den jobben der. Og det er kun søker som kan sende inn, altså de som er prosjektmedarbeidere og velger å legge seg til som det, kan ikke sende inn søknaden. Jeg kan heller ikke gjøre det som prosjektkoordinator. Eller jeg kan omfordele, men det gjør jeg, vil jeg helst ikke.
Ja, og sånn ser altså venstre side, eller selve søknadsskjemaet ut da. Det er overskrifter som man kan navigere gjennom. Jeg har bare tatt bilde av den første siden her for å vise hvordan skjemaet ser ut. Og hvis dere ikke får en grønn hake på disse overskriftene, så er det noe som mangler. Så nå må dere navigere tilbake og se om det ligger en rød stjerne der. Da er det noe som er fylt feil ut, eller noe mangler. Og sånn ser det ut. 80 tegn hvis dere vil endre prosjektnavnet. Vi har kanskje da lagt inn et foreløpig bare. Dere skal velge lokallaget. Og så husk å skrive korrekt navn på lokallaget. For dere skal nemlig også oppgi organisasjonsnummeret og kontonummeret. Og systemene til stiftelsen forholder seg til det som er det offisielle navnet på lokallaget når de der skal overføre midlene. Og så skal dere velge altså kommunen der tiltaket skal foregå. Og så kommer dere til neste overskrift. Da skal dere velge kategori. Dere kan velge mellom 7 forskjellige. Om det er for eksempel en aktivitet, eller om det er like, eller selvhjelpsarbeid. Ja, de fleste velger aktivitet av våre lokallag. Det er det enkleste. Og der skal dere kort si noe om hvordan prosjektet skal gjennomføres, og bakgrunnen for det, og hvorfor dere ønsker å gjennomføre det. Hvilken målgruppe det retter seg mot. Og dere har maks 1000 tegn. Og det er ikke mer enn omtrent 7 linjer. Så her gjelder det å være spisse budskapet. Jeg anbefaler ofte å kladde det i et Word-dokument, for da kan dere lett fjerne unødvendige ord, for eksempel. Og for eksempel kan skrives forkortet. Og så skal man si noe om virkning og antall deltakere. Og det jeg skriver her, det er faktisk veiledningsteksten som står i skjemaet. Så les denne veiledningsteksten nøye, og svar på det det spørres om i hver tekstboks. Så ikke begynn å snakke om, for mye om virkning under det de måler som planlagt aktivitet. For planlagt aktivitet handler om soliditeten, altså et av de kriteriene de måler etter. Og man gir poeng, disse som sitter og vurderer, de gir poeng på hver av disse, disse kriteriene. Skal vi se. Virkninger. Hva forventer vi skal være virkningen av prosjektet? Hva vil deltakerne få ut av det, tror vi, eller antar vi? Hva vil målgruppen få ut av det? Hvorfor er prosjektet viktig? Og så skal dere si noe om hvordan dere har tenkt at det skal, altså resultatene skal formidles da. Vi vil skrive om det på Facebook-siden vår, for eksempel. Eller vi vil sende inn en oppsummering til lokalavisen. Kort fortelle om turen vi har vært på. Og så kommer punktet gjennomføring. Det er der dere setter denne oppstartsdatoen. Igjen tilbake igjen til dette her med dere kan sende den senest 60 dager før den oppstartsdatoen. Og han kan ha, eller prosjektet kan ha en varighet på 12 måneder regnet fra den datoen. Og så skal dere beskrive hvem som skal gjennomføre prosjektet. Det de kaller prosjektgruppe her. Veldig ofte lokalt så er det representanter fra styret. Og en gruppe behøver, eller skal helst ikke ha for mange medlemmer. Litt avhengig av prosjektet.
Det er de som rett og slett skal holde tak i gjennomføringen. Annonsere det, sørge for at prosjektet går sin gang hver uke eller hver måned. Eller om det er utbedring av en tursti, at det er de som holder tak i det der og har kontakt med de som skal gjøre ting i prosjektet. Og så kommer den praktiske gjennomføringen. Det er hva skal gjøres når, og av hvem. Og så litt om hvordan deltakerne skal rekrutteres da, selvfølgelig. Altså, vi annonserer det på nettsiden, vi sender SMS til medlemmene våre, vi sender e-post til medlemmene, og hvis det skal være et åpent arrangement, så er det jo selvfølgelig lokalavisen. Det er viktig å nevne her. Og så kommer, jeg har holdt nesten på å si det viktigste, det er jo derfor man søker midler, det er å sette opp et budsjett. Og da må det være samsvar mellom inntekter og utgifter. Det betyr at skal man søke for eksempel 25 000, så setter man på Ekspress 25. Det er det hele 1000 som skal inn, og da regner systemet seg frem til 25 000. Og er det andre inntekter inne i bildet, så legges det inn der. Og så skal jo da kostnadssiden se lik ut når det gjelder summen av kostnader. Altså det skal være i balanse. Det skal stå null nederst der, som jeg har merket da med gult. Og så kommer det en liten tekstboks under der, at man skal utdype om budsjettet. Og da er det, når det er snakk om andre inntekter, og hvis det er lokallagets bidrag, så skriver dere bare andre inntekter, kolon, egne midler, eller lokallagets midler. Eventuelt om dere får midler fra andre, så skal det legges inn der også, hvis dere slår sammen egne midler og for eksempel støtte fra Funkis, for det er lov å budsjettere med her også, så bare skriver dere det inn. Trenger ikke alltid å spesifisere hvor mye som kommer fra hver av kildene. Som dere ser, det er kun 400 tegn der, og de viktigste utgiftene tas også med. Altså, hva handler for eksempel reise og kostnader om? Nei, reiseutgifter om. Det kan jo være inngangsbilletter også, på andre kostnader for eksempel. Så skriver dere det. De viktigste utgiftene. Og på utstyr så skriver dere for eksempel at det er matter og strikker, hvis det er det det er snakk om. Ja. Og så, jo. Det er selvfølgelig dere må ha med, altså hvem tar ansvaret for oppbevaring av utstyr? Hvem eier det og hvem tar ansvaret for det fremover og hvordan oppbevares det? Da er det flere som skriver at det er låst inn i skap der de har aktiviteten etter avtale med utleier. Og så er det... Det punktet som punkt 4, det er stiftelsens prioriteringer. Altså disse som sitter og vurderer, det er to fagutvalgsmedlemmer i dette programmet her, og de har ikke kjennskap til hverandre. De sitter og vurderer innholdet i søknaden etter disse fire kriteriene her. Og så gir de da en karakter mellom 1 og 7, da 7 er best. Så det gjelder å score godt, og det er da basert på beskrivelsen deres. Så jo mer konkret dere er, jo lettere er det for de å forholde seg til det. Og det gjelder geografi også, altså hvor skal det foregå, sant? Og ofte, hvor langt er det for eksempel? Hvorfor er det viktig å gjennomføre samlingen her, sant? Fordi det er et knutepunkt i kommunen og folk bor spredt. Derfor samler vi de til et møte her. For det gir de viktig informasjon. Ok, dette her prosjektet er viktig for denne målgruppen. De må møtes
på dette stedet som ligger sentralt til i kommunen. Skal vi se, ja, det er altså tre kriterier i dette programmet. Det er det de prioriterer etter, det er frivillighet og tilrettelegging av frivillighet. Det er brukerinvolvering, altså er det brukerne involvert i gjennomføringen av prosjektet. Og det er det jo her, sant? Da er det bare å beskrive at prosjektet gjennomfører eller planlegges og gjennomføres av frivillige / tillitsvalgte i lokallaget. Og nærhet til bruker, altså det brukerne er med å påvirke prosjektet. Igjen, dette vil avhenge av type prosjekt, hvordan dere beskriver det. Og så er det jo det siste her da, de ser jo på om vil prosjektet stimulere til engasjement blant de frivillige, eller blant deltakerne. Og vil man på sikt kanskje oppnå at flere ildsjeler knytter seg til lokallaget. Ja, altså krysser dere av for det punktet, så må dere si noe om det. At dere forventer flere frivillige i lokallaget. Flere engasjerte frivillige. De har nå satt det opp som, jeg tenker jo at det er ganske selvfølgelig at man håper på det når man har aktiviteter, men her må en altså svare ut på det. Men ikke mer enn 400 tegn, og det blir omtrent en setning kanskje på hvert av disse punktene. Først så krysser man av, og så svarer man på det. Og jeg anbefaler jo at man krysser av i ekspressprogrammet på alle tre. Ingen av de søknadene vi har sendt inn som bare retter seg mot ett av de, eller to av de. Skal vi se kategoriene, ja. Det er litt mer som skal fylles ut. Det vanligste er her å krysse av for tiltak for funksjonshemmede. Jeg vil anbefale å ikke bruke for eksempel somatisk helse her, men krysse av på tiltak for funksjonshemmede. Og så skal man velge om det er et helt nytt prosjekt eller videreføring av et eksisterende prosjekt. Og når det er videreføring, så er det ikke identisk. Og så er det alder på målgruppen skal krysses av. Da velger man mellom kategorier. Er det 0-20 eller 20-30? Eller? Nå husker jeg ikke akkurat avgrensningene her på gruppene, men jeg tror det er 40-60. Altså man velger der en prosentandel på hver målgruppe. Eller i hver alderskategori. Ja, og så skal man svare på om man er sendt inn tidligere, og så får man da et spørreskjema helt til slutt. Da. Ja, det står litt hva de spør om der, jeg gjentar ikke det. Og så er det noen spørsmål som er merket av med rødt, og da må dere svare på det. Akkurat her så er det ikke, som det står helt øverst som overskrift, det påvirker ikke søknadsbehandlingen, men noe må fylles ut for at dere skal klare å sende inn søknaden. Og når søknaden er klar for innsending, så er alt huket av grønt. Og send inn. Den knappen ligger helt øverst på venstre side der, og da er søknaden sendt inn. Da er det for sent å angre. Det er alltid lurt å gå gjennom søknaden og sjekke før dere trykker inn send inn-knappen. Og så er det sånn at skjemaet lagrer automatisk. Så hvis dere sitter i skjemaet, så vil dere etter en stund oppdage at dere ikke får tilgang på skjemaet igjen. Men da er det bare å logge inn på nytt. Så husk på det hvis dere går fra datamaskinen. Da er det jo greit å logge ut da, men det som dere allerede har lagt inn, det ligger der. For dere som har søkt tidligere, så husker dere kanskje at dere måtte huske på å lagre. Hvis ikke så mistet dere informasjonen, men det slipper dere å tenke på nå.
Dette var jeg inne på. Det er noen som vurderer søknaden. De vurderer i forhold til soliditet og kvaliteten. Og det samme i forhold til virkning, antatt virkning av tiltaket. Og gjennomføring. Og prioriteringer. Og dere får svar i løpet av 45 dager. Jeg har prøvd å føre statistikk, og jeg ser at svaret gjerne foreligger noe før. Og det er jo en fordel å ha sendt inn søknaden i god tid, for da vet dere hva dere har å rutte med, om dere faktisk har fått innvilget søknaden. Ja, det kan bruke litt lengre tid nå i sommer. Ja, og så får alle svar på søknaden, e-post via Damnet, og da står det som avsender do not reply. Så det er lurt å følge med litt i e-posten sin. Og innvilge søknaden, så er det så viktig at søker husker på å gå inn og akseptere bevilgningen. Og det bør skje ikke etter alt for lang tid. Først da får dere pengene. Det hender jeg må inn og minne om det. Og får dere penger, så er det viktig å kreditere stiftelsen altså. Skrive at takket være stiftelsen DAM har vi fått midler til dette prosjektet. Særlig hvis dere skriver om det på egen side, altså Facebook-side eller til avisen. Og stiftelsen liker jo veldig godt å få informasjon òg. Så de vil jo ber jo om å få bilder, for eksempel. Men dette vil dere se i den tildelingsinformasjonen som dere får. Og så er det en veldig enkel sluttrapport. Den er lett å fylle ut. Der er det òg en nedtrekkskabin som man bruker i. Og så er det slik at hvis dere skulle ha ubrukte midler, det skjer fra tid til annen, så skal de returneres til stiftelsen da. Da går jo selvfølgelig de midlene inn i potten til fordeling på andre prosjekter. Det var det jeg hadde å si. Nå går vi vel kanskje over til